Da jeg på vei for å møte ordføreren I Seljord. Jeg har hørt mye om denne sjøormen, og skal nå besøke sjøormtårnet. Jeg vet lite om sjøormen. Det eneste jeg vet at den visstnok skal finnes et sted her. Og at oppi det tårnet, der selve utsiktsposten, der kan man titte etter sjøormen. Velkommen til sjøormens rike. Tusen takk! Wow. Kjempestas å besøke deg. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Her ser du utover sjøormens rike. Oi. Her kan du se sjøormen på fine dager som solfine dager på sommeren, så viser den seg. Den overlevd generasjoner, så det mange ordførere som har hatt gleden av å oppleve sjøormen. Sjøormen har et navn. Den heter Selma. Selma, og det SEL for Seljord, og MA for Manheimstrondi. Den strondi du har der, det Manheimstrondi, så den heter Selma. Jeg tenker jo at jeg må tilbake hit i juni eller juli. Ja, det må du. På en varm sommerdag, ja. For å prøve å se sjøormen, sant? Da en sjansen ganske sånn. Fantastisk, tusen takk. Det må se litt utover. Hæ? Skal vi se litt utover? Jeg tror det. Nei! Nei! Ordfører, hva det jeg ser? Nei, det der egentlig ikke en avvart av sjøormen du ser nå. Det sjøormen! Herlighet! Det ikke så ofte han viser seg på land. Nei! Nei! Jobbe på! Nå tror jeg den blir å bli sliten. Det en fantastisk sjøorm. Den var veldig stor. Den var litt større enn jeg trodde. Altså, hva du sier for noe? Å, det godt å se dere nå. Et 800 år I jobbe. Du redd? Ja. Veldig redd? Ja. Ja. Hvem var dere? Ah, så gøy! Jeg kom Matti fra Nepal her om dagen, og så det dette liksom siste før vi avslutter til fredagen.